det viktigste for meg er liksom ikke sånn å være på TV, og jeg er på TV og blir kjendis og sånn. Jeg synes ikke det er det som egentlig er spennende. Det jeg synes er mest interessant, det er å... Det er selvfølgelig litt kult da, når alle småripsene i sjuen bare, kan vi få autograf og må ta bilde og sånn, så er det selvfølgelig litt kult, men jeg prøver å være veldig sånn at man ikke, det skal man være forsiktig at man ikke liksom misbruker det gjennom. At ikke jeg bare, får resten av brusen din da. Eller, ja, den smågodtposen, kan ikke jeg få den? Eller jeg prøver liksom ikke å være sånn, å misbruke det. Så det å lage TV-reportasjer gjør man liksom ikke av seg selv, det er, man trenger å være mange. Og da er vi et helt team. Man har en lydmann og en fotograf, og jeg er så heldig at jeg har fått det fra TV Norge, så vi hadde ikke nok utstyr på skolen. Hvis man legger merke til det, så har man alltid, så ser man at de som er på TV alltid har en sånn en, og det er mikrofonen. Og mikrofonen, det er det aller viktigste, for uten mikrofonen så hører man ikke hva noen sier. Da kan man ikke lage radio engang, liksom. For det er ikke sånn at selv om man er på TV, så er man veldig mye bedre enn andre. Jeg er kanskje bedre enn andre til å gjøre det jeg gjør på TV. Men de andre er jo like gode til å gjøre det de gjør som ikke er på TV, så man er liksom like mye verdt. Er det noen som har blitt forelsket i deg da? Hæ? Er det noen som har blitt forelsket i deg? Forelsket i meg? Det må du spørre døm om, det vet jeg ikke. Det er jo ikke... Jeg tror ikke det er akkurat. Eller, man blir ikke forelsket i noen bare fordi du har sett det på TV. Man gjør det da. Nei! Hvorfor spør du om det? Hva slags program skal dette brukes egentlig?